Thank you.
tar linje 2, Ellingsjøåsen. Det er linje 2, Ellingsjøåsen. Linje 2, Ellingsjøåsen.
Det linje 2 Ellingsfjordåsen. Linje 2 Ellingsfjordåsen. Linje 2, Ellingsfjordåsen.
Linje 2, Ellingsfjordsen. Linje 2, Ellingsfjordsen. 401, passasjer, signal 932, gi stopp. Linje 2, Ellingsfjordsen. Jeg hadde ikke hørt det, men det var litt hjelp.
jeg har glemt å